søndag. Litt ut på dagen nå, løper en drosje for å rekke en lunsjavtale med en dealer jeg kjenner. Få på en liten lønn, ankommer hotellet klokken 17.00, sover til 18. Kvelden på søndag, gutta fra jobben ankommer ut og spiser middag, begynner å bli sliten nå. De kjeder meg ubeskrivelig, eller kanskje det bare jeg som kjeder meg selv, troende det siste. Etter middagen så passer jeg rundt med hele reisefølget i Sovo, som en slags drita Arne Hjeltnes. Rundt midnatt er det bare meg igjen, ingen anelse av hvor resten ble av. Dra på vei til Jo-klubb I Kings Cross, satans trøtt. For ikke takene oppvikende på klubben, så jeg drikker tequila for å våkne. Tar en cab til Bridgeton, The Fridge, våkner I hvert fall. Treffer jeg dritsøtende gresset fra Manchester. Våkner med ansiktet mellom låret hennes, I ferd med å bli kvert av fitte. Det mandag morgen, drar tilbake til gutta fra jobben. De sitter på en pub og drikker, orker ikke å snakke med folk nå. Får kjøpt meg halvflaske som jeg bælmer med på rommet, mens jeg kikker på Discovery. Snorker litt, dusjer, klokken 18.30 det middag igjen med gutta. Det noen Ludvig den 14 over det hele. 8 retter, 8 forskjellige viner, masse sprit, forandrer seg fort fra Solkongen til Caligula. Drar ut etter middag, alle har homsekveld på mandager. Perfekt sted å sjekke damer. Alle jenter elsker en homo, og når jeg omsider avslører at jeg svært heter, jo det bare lutterglede. Blir meg en jente hjem, dritsøt, veier kanskje 17 kilo og ser ut som 15 år. På dette tidspunktet sexen så kjedelig at jeg går inn I rollen som en gammel jøde og brøler. Pound of flesh! A pound of mens jeg banker løs på, skammer meg litt etterpå, føler meg som blanding av overgriper antisemitt. Tirsdag formiddag, får gutta ut av hotellet ombord på bussen jeg har bestilt I flyplassen. Litt for mye klemming. For klesbransjens undergang. Ja, ja. Har du tenkt å snakke med henne om det nå? Nei. Kanskje først vise respekt, altså. Etter hvert forsiktig nevne at det kan komme et krav om tilbakebetaling etterpå. Det lurt. Ja. Nei, faen! Ikke lurt å banne her, Thor. Det Guds tomt dette her, vet du. Se her. Se her en titt, da. Det går ikke vekk, det der. Ta deg jakka, gå I skjorta, så fikser den etterpå. Av jord det kommet. Til jord skal du bli. Av jord skal du atter gjenoppstå. Det den saksofonen. Det den? Ja. Oh, heisan! Unnskyld. Beklager, men... Den her må vi nesten ha med tilbake. Det alt I orden. Vi fra NAV. Kondolerer. Jeg beklager. Men NAV ikke så lett å stoppe når du først har bestemt seg for noe. Rune, kan du gå ut og sitte? Går det bra, eller? Nei, det går fint, det. Du kan ta og se om du finner etter de gamle teppene bak, så legger du bare under hjulet. Ja. Unnskyld. Ok? Ja. Ok. Er du klar? Ja. Går ikke. Nei, prøv en gang til da. Ja. Du, du sikker på at det var et teppe? Ja, et teppe, ja. Det jo ikke armer på et teppe. Nei, det det for så vidt ikke. Jeg skal se om jeg finner et teppe. Det ganske utrolig å tenke på at enkelte av de instrumentene her også blir brukt til å lage musikk som jeg liker. Det ikke så dumt dette her, da. Nei, jeg har ikke vært utenfor døra på 17. mai på 18 år, ja, så... Men dette her passet stort, synes jeg. Det bør ikke være noe større enn dette her. Føler du deg litt modig? Du frekk, da. Thank you.
thought the colors would come back, the days would return to something I can't understand. I believed winter would change, turn.